fikse det, Selma. Skal vi ut og reise? Hvor skal vi hen? For sent, Baktus. Jeg har allerede vært ut og reist. Hva er landlige omgivelser, høye trær, solskinn? Hva er du, jente? Ja, Heidal sa det. Er det noen opplagte mistenkte? Mm. Ikke ennå. Men jeg har en koffert full av potensielt bevismateriale, så det er bare å sette i gang. Og du da? Skal ikke du hjelpe til? Sorry, partner. Har en date i kveld. Og jeg som trodde at vi to kunne ha en date, bare oss to her. Ikke akkurat ost og vin, men blod og DNA er jo like koselig det. Nei, sorry, jeg har jobbet dobbeltskift i dag, så du blir nok alene i kveld. Ja, ja. Du får kose deg på byen med dine utvalgte kavalerer. Takk. Du får kose deg her også. Mm. Hei, folkens. Hei, Evelyn. Noe nytt? Nei. Et skjerf. Mm. Er det ikke litt varmt ute i juli til å bruke et skjerf? Jo, men nå har jeg tatt prøve på både skjerfet og klærne til offeret. Hittil har jeg ikke funnet noe. DNA-prøven da? De er i laboratoriet nå. Så vi får svar i løpet av kvelden eller morgendagen. Ja. Vi får jo håpe at de gir oss bedre svar enn dette vinterplaget. Ja. Men nå må jeg løpe. Jeg har masse å gjøre. Selma har jo masse å gjøre, forresten. Å ja, det stemmer. Stor date i kveld. Ja. Ja, vi får lykke til. Takk. Ja, får se hvordan det går. Ha det. Ha det. Bakkemoen. Har du begynt på bevisene fra gravansaken enda? Hei da. Nå har vi jobbet sammen i over 7 år. Er det ikke på tide at du begynner å kalle meg for Tropetter eller Baktus, som Selma gjør, va? Nei, jeg har ikke begynt på bevisene enda. Selma ga meg kofferten for 3 minutter siden. Sett i gang snarest. Det er ikke hver dag vi har et drap i distriktet vårt. Øverste prioritet. Og du, Selma, kos deg i kveld. Du har fortjent det. Takk selv. Du er... Hva? Selma? Er det ikke frøken Høie? Er det dere to som skal på date, eller? Ok. Ha det! I feel so dirty. Prisen er høy og etterspørselen er stor, så det blir mye penger å hente. Så Selma, hva med deg da? Hva vil du vite? Alt. Ok, jeg kan gi en smakebiter, så kan vite mer om vi treffes igjen. Om vi treffes igjen? Nei, greit, jeg skulle la deg fortelle. Greit, når vi treffes igjen da. Så jeg har vært... single i 4 år nå. De forrige kjærestene mine var ikke akkurat noe å spare på, så jeg har ikke gjort dette på en stund. Angrer du? Angrer? På hva? På at du gikk uten meg i kveld? Nei, ingenting sånn. Mer enn at jeg tenker at jeg blir litt bedre kjent med deg da, før jeg flytter inn med deg. Fint. Vet du hva? Jeg gleder meg til å bli kjent med deg. Du er en fortryllende kvinne. Nå sjarmerer du faktisk bare. Det er lov, vet du. Du får ikke solgt huset med helt uten skjerm. Men Selma, fortell mer om deg selv, da. Jeg jobber på laboratorium. Ja, til ute om morgenen og henter prøver og sånn. Så du er forsker? Vitenskapskvinne? Ja. Det er godt å vite. Hvordan det? At du er både vakker og intelligent. Så her bor jeg da. Ja, det er kanskje ikke så fancy som det du pleier å selge, men... Greit sted du bor. Nei, jeg ser til nettet. Jeg har gått med ganske gode penger i dag. Det ligner det der da.
Det var noe du sier. Nei, det sent. Jeg er nødt til å komme inn. Jeg skal tidlig på jobb i morgen. Tusen takk for en hyggelig kveld. Så der kommer jeg gå ut og drømmer han ned. Men Selma? Ja? Får jeg se deg hjem snart? Absolutt. Ja, daten gikk bra i går, tipper jeg. Ja. Ja, eller jeg tror den gikk bra. Vi skal på piknik nå til helgen. Piknik, faktisk. Hvor gammel var denne karen? Hvor skal det hende? Jeg vet ikke. Skal det være en hemmelighet? Jeg har hørt at det ikke er bra å holde hemmeligheter i et forhold. Jeg har hørt at det ikke er bra å ha hemmeligheter i et arbeidsforhold heller. Vet vi noe mer om den uidentifiserte kvinnen som vi fant for et par dager siden? Ja, hun er ikke lenger uidentifisert. Ok. Fortell da. Ja. Jenta heter Elisabeth Lavåsen, hun er 23 år gammel. Hun ble meldt savnet da hun ikke kom hjem ifra fest sist helg. Da mora har allerede vært her og identifisert henne. Jeg er glad jeg ikke var her. Jeg orker ikke å se sønne og knuste foreldre på den måten der, altså. Nei, det er jo en mannjobb. Du er jo ansatt på grunn av ditt vakre utseende. Kjeften. Oppdater meg på saken, eller? Ja, prøven fra laboratoriet har også kommet tilbake. Positiv for voldtekt, men ingen spor etter DNA. Og som vi vet fra tekniske funn på gravene, så... Det ble jo kvalt. Sannsynligvis med sitt eget skjerf. Ok. Sitter du der og leker med bevismateriale, Bakkemoen? Burde ikke du vært ute i felten og snakket med vitner? Vitner? Drapet skjedde jo langt ut i ødemarka. Og dessuten så har vi samlet inn det som er av tekniske bevis. Og hittil har vi ingen mistenkt. Dette er et lite politidistrikt. Aner du hva det vil bety om vi klarer å løse denne mordgåta? Ja, vi får vel en pose twist og et klapp på skuldra, hva? Selma. Fortsatt tilkort til lokale politidistrikter fra høyere hold. Flere midler til neste år, og muligens en forfremmelse for deg? Riktig. Så, dersom en av dere har lyst på min stilling en gang i fremtiden, så foreslår jeg at dere går i gang med videre etterforskning. Umiddelbart. Yes, sir. Det er vel på tide at en mann kommer ut av skapet. Går det greit med armen? Ja, det går veldig greit. Sikker. Ja, to flaske vin og mørk kjelletrapp er ikke alltid like lurt. Absolutt ikke. Det kan fort bli dyrt. Men nå må du love meg en ting. Det er at du ikke ser. For det her, det er en overraskelse. Jeg bare passer på at det ikke er dette, ok? Du er trygg i mine hender, vet du.
Da er vi her. Er det noe galt? Nei. Ingenting galt. Nei, fint. Det her er en av mine yndlingsplasser. Stille og rolig og langt borte fra folk. Og så er det ganske vakker natur i tillegg. Men... Hvorfor valgte du egentlig akkurat dette stedet? Sånn, siden det er så øde og langt vekk fra alt. Nettopp. Derfor. Jeg ville tilbringe en tid med deg. Og bare deg. Dessuten, så vet jeg en hemmelighet om det stedet her. Ok. Lov ikke beredd. Jeg lover. En ung jente ble drept her sånn. Kvært med sitt eget skjerf. Drept. Og de har ikke engang funnet drapsmannen. Jeg tror ikke de har noe mistenkt engang, jeg. Men ok, det er jo helt forferdelig. Jeg trodde du hadde tatt meg med til et romantisk plass eller noe sånt. Ja, så. Det er jo romantisk også, da. Altså... Hadde jeg ikke fortalt deg en historie, så hadde dette her bare vært som alle andre steder. En helt vanlig anonym skog. Og når vi gifter oss, så kan vi se tilbake på det stedet her og huske det så mye, mye bedre enn bare hvis det var en anonym skog. Gifte oss? Du må faktisk bremse ned litt på det der, altså. Det er vel lov å drømme, er det ikke det? Jo, selvfølgelig. Selma? Mm. Du er veldig vakker her. Takk. Du er... En tur på toalettet. Det er bare å hukke seg ned bak et tre, eller? Ja, fritt valg av trær her, og... Ganske greit her ute i naturen. Lover du ikke kikke? Faktus, det er meg, Selma. Det gikk verre. Han tok meg med til graven, og nå driver han og forteller meg detaljer om mordet. Nei, men han vet om skjerfet. Nei, kan du være så snill å komme meg i gang og ta med forsterkninger? Har du plass til å få glass til, eller? Trodde du sa du ikke skulle kikke? Sorry. Det er svært stein i veien, jeg ser ingenting uansett. Men er det ferdig svart, eller? Jeg er snart ferdig. Gi meg 10 sekunder. Fantastisk utflukt. Skål. Kan vi gå? Jeg føler meg ikke helt frisk. Er det noe galt? Nei, jeg er bare ikke helt i form. Jeg brygger sikkert på noe, eller?
Altså, vi kan ikke kjøre noen av oss nå på lenge uansett. Men jeg kan gi en massasje. Det pleier å hjelpe mot alt. Men kan vi ikke bare gå? Altså, jeg kjører ikke noe uansett. For jeg helt sikker på at alkoholen er ut av kroppen. Men er det ikke noe annet jeg kan gjøre for deg? Nei. Nei, du har vært kjempekoselig. Jeg er bare ikke frisk, kjenner jeg. Nå har du parasett i bilen, da. Du har noen parasett. Nei, takk. Det går fint. Du, kan ikke bare bli litt grann til, da? Så jeg liker deg bedre og bedre for hvert eneste sekund som går. Med den travle jobben min, så har jeg aldri tid til å se deg. Men vær så snill. Hva? Jeg er snill. Hva er det for noe? Sjefer rundt halsen min. Det er bare et problem. Hva da? Marius kan ikke drette, Elisabeth. Hæ? Hvorfor ikke det? Fordi jeg gjorde det. Hæ? I årevis har vi jobbet sammen selv. Og i like mange år så har jeg prøvd å få det til å se. Virkelig se. Men du? Du har alltid bare sett rett forbi meg. Tor Petter, det er ikke sant. Tor Petter! Jeg er ikke engang lenger baktus for deg! Hæ? Jeg drepte den jenta, Selma. Se på meg da! Jeg drepte den jenta for at vi to skulle tilbringe mer tid på kontoret sammen. Men hva gjør du? Jo, du finner deg en drømmeprins og lar meg sitte igjen alene! Baktus! Det er for sent! Hvis ikke jeg kan få det. Så skal heller ingen andre få det. Det er jo perfekt. Du dør. Drept av Marius. Og jeg dreper Marius i et forsøk på å redde deg. Nei. Mordgåten er jo løst! Jeg blir dagen selv. Det var synd det ikke funket mellom oss. Faktisk, du trenger ikke å vende sånn! Det er den eneste utveien! Nei! Ja! Så tar jeg med han psykopaten her. Hei, Jodal. Stemmer. Jeg har drapsmannen i varetekt her. Kan du komme meg i gang og ta med forsterkninger? Den informasjonen var ikke offentliggjort enda. Det er nok ikke så spennende som du tror. Elisabeth Lavåsens familie kontaktet meg dagen etter drapet. Og de fortalte meg hele historien. Det var visst for mye som det stedet da, som minnte om henne. Men jeg antar at jeg har den type personlighet da, som får folk til å åpne seg. Ja, du har vel det. Jeg er nødt til å gå tilbake på jobb.
Sorry at piknikken vår ikke fikk en så utrolig romantisk slutt som man kanskje burde hatt. Selma? Ja? Skal jeg treffe deg igjen snart, eller? Absolutt. Like this school and death so far away. But now